Representanten Martinsen benyttet anledningen til å angripe Høyres klimapolitikk. Jeg vil gjerne da minne om, slik jeg nevnte i mitt innlegg i sted, at regjeringens klimapolitikk ble slaktet av Riksrevisjonen. Jeg vil gjerne minne om at det eneste partiet som var fornøyd med regjeringens klimamelding var Fremskrittspartiet. Jeg vil gjerne minne om at det var Høyre som fikk inn regnskogsatsing i klimaforliket, og så langt så er det regjeringens eneste virkelige suksess i klimapolitikken. Jeg vil gjerne minne om at det var Høyre, KrF og Venstre som fremmet forslag om at regjeringen måtte komme i gang med samfunnsøkonomisk lønnsomme tiltak i Klimakur allerede nå, og at det var regjeringspartiene som stemte det forslaget ned, og resultatet ser vi nå, et ambisjonsløst klimabudsjett. Jeg vil gjerne minne om at det var regjeringen som innførte avgift på biodiesel, og de som da knakk de få aktørene vi hadde i dette markedet, og satte oss langt tilbake i forhold til reduserte utslipp i transportsektoren. Og da blir det ganske spesielt å si at det er Høyre som har et forklaringsproblem i transportpolitikken, når det i realiteten er at det er regjeringen som har et forklaringsproblem i transportpolitikken. Så til Mongstad. Ambisjonen om å rense Mongstad står fast, men det må gjøres billigere. Det kan ikke være irrelevant for denne regjeringen at det har blitt dobbelt så dyrt per tonn CO2 å rense Mongstad siden i fjor. Det kan ikke være helt irrelevant for representanten Martinsen at vi må forsøke å få til dette billigere og mer effektivt enn det ser ut til å bli på Mongstad. Kanskje trenger man noe mer tid på Mongstad. Ambisjonen om å rense Mongstad står fast, men kanskje blir det et bedre prosjekt dersom staten faktisk går inn og begynner med å lande på månen med et prosjekt der man integrerer rensing fra dag 1. Det må være et ærlig og redelig standpunkt, og jeg vil faktisk si at vårt standpunkt viser at vi har større ambisjoner enn regjeringen på CCS. Vi mener det er mulig å få til fangst og lagring av CO2 innen 2014, noe statsråd Solheim ble informert om på sitt kontor i sommer, at det var mulig å bygge fullskala rensing på 30 måneder på et nytt gasskraftverk på Møre. Så statsråden sa i sted at han ikke var informert om at det var mulig, men han ønsket alle tilbud velkommen. Vel, han har fått det presentert, og han har åpenbart avvist det. Så det at vi skulle være ambisjonsløse i dette, det synes jeg er meget spesielt. Så til representanten Strøm, som da på, vil jeg si, meget useriøst vis begynner å snakke om at vi kun prioriterte skattelette da vi satt i regjering. Vel, la meg ta et annet eksempel. Vi reduserte helsekøene med 35 000, de har økt med 70 000 under denne regjeringen. Synes du det er et godt resultat, kan man spørre representanten Strøm. Mitt svar vil være nei. Vi senket skattene for folk med lave og middels inntekter. Dere har senket dem for folk med høye inntekter.